Yes, da kan vi ønske velkommen til FKH Direkte. FK Haugesund 3, Kristiansund 0 er det herlige sluttresultatet på Haugesund stadion i dag. Kolla, hva skal vi si? Kristiansund ble fremstilt som det store formålaget i Eliteserien før denne kampen. Men det var jo FKH som fremstod som det ut på her i dag. Ja, det var første omgang. Manglet var bare et mål, men det var en forrykende første omgang. Det var storspill, og vi lurte litt på hva om Kristiansund var møtt opp eller ikke. Men fikk kjøre seg, og andre omgang startet veldig bra, og så kom Kristiansund pittet inn i det, men så var det bare en vei og total overkjøring, så det er helt fantastisk. Og for en kamp å liksom få det til å løsne i 2011 haugalendinger på tribunen som visste å sette pris på det som skjedde ut på her i dag. Hvis du skal si det kortfattet, ditt inntrykk av kampen her, Fadi? Nei, altså jeg tenker sånn som FKH fremstår i dag, det er sånn som har etterlyst over tid nå, litt sånn med tydelig identitet, litt tilbake til røttene. Altså, de må la motstanderen reise hjem med krykker i stedet for rene sjåser, som jeg har etterlyst. Og i dag var FKH en sånn utgave. Det var envestkjøring, det var en meget sterk kamp av FKH. Årets beste, synes jeg, til og med slår til og med vikingkampen. Og da er vi selvsagt spente på hvor ruse du er når du skal kjøre spillerbørs her nå. Keeperen til FK Haugesund, Egil Selvik, har vært tryggheten selv så langt i år. I dag hadde man faktisk ikke all verden som gjør på. Jeg er ikke helt enig med det, for han har faktisk 2-3 veldig gode involveringer, blant annet på et frispark og en helt i slutten her nå, så han hadde faktisk 2-3 veldig gode involveringer, og ellers veldig solid i feltet, i fotarbeidet og så videre, så han får en 7 av meg. Mikkel Dessler var høyrebekk i dag også, som vanlig, men det som ikke er vanlig med han, det er at han kommer på skåringslisten. Han skåret det første målet i dag, et stykke ut i andre omgang, dundret ballen opp i nettaket. Hvordan leverte han ellers? Nei, som jeg har sagt før, så er jeg fryktelig glad i Dessler. Jeg synes han er en moderne høyrebekk. God offensivt, god defensivt. Bidrar ekstremt mye i alle spillets faser. Og i dag bidrar han til og med mål, så i dag så er han banens beste i mine øyne og får en 8. Alexander Stølås spilte på motsatt bekk, muligens på grunn av at Tore Pedersen ikke var helt friske av forkjølelsen sin. Spilte han så godt at han holder plassen sin mot Brann på torsdag her også? Nei, det gjør han ikke. Det tror jeg er tid for å skifte. Stølås er for svagt defensivt, det viste han i dag også. Det er gangene KBK skaper nå, så er det på hans sida. Offensivt så kommer han ok frem, men er for dårlige legg. Og så lurer jeg litt på hvorfor ikke han er involvert i dødballer mer, så han får en 5 av meg. Benjamin Tidemann er jo Beckenbauer for FK Haugesund som regel baki der. Var det EM-nivå på han i dag? Ja, altså begge stopperne og Tidemann er solide. De har ikke all verden å gjøre på. De har en spiss de må håndtere. Han håndterer det greit. Tidemann har nesten en scoring i første omgang når han hadde i tverren og ned. Så ikke så veldig mye å gjøre på, men bondsolid og får en 6 av meg. Hva med makker Ulrik Fredriksen, så igjen ble foretrukken foran Pallesen Knudsen? Ja, litt det samme med Ulrik også. Altså, bondsolid er god i oppspillfasen, prøver seg litt. Holder på å gå på en smell en gang der han har et stykke balltap, men veldig solid, god i duellspillet. Så han får nå en 6 av meg. Så beveger vi oss over på midtbanen, hvor Kevin Martin Kryger vel gjorde sakene sine greit i dag, gjorde han ikke det? Ola, det var helt fine kamper. De hadde ikke så mye å gjøre det heller. De balanserte midtbanen fint og gjorde gode valg med ball, så han får en 6 av meg. Ellers på midten der så har vi jo Peter Terkelsen, som har hatt en stigende formkurve denne sesongen. Hvordan var han i dag, synes du? Jo, fortsatt veldig trygg og god. Kunne gjerne sett flere offensive involveringer fra han, men nå spilte de 4-2-3-1, så jeg vet ikke hvor mye offensivt han får lov til å gå. Han var mer offensivt i andre omgangssøk, da kom han et par ganger i boksen. Så trygg og god, helt ok, god gjennomført kamp, for en 6-er. Sondre Liseth hadde sine muligheter i dag, men er jo ikke den mest effektive spissen, men jobber og sliter, det gjør han alltid. Hvor mye kom du ut av det i dag? Ja, det er jo litt sånn som det har vært i alle andre kamperne med Liseth. Veldig god i oppbyggende spillet, god med ball, trygg og god med ball. Skulle kanskje ønske at han hadde kommet flere avslutningsøyeblikk i dag også, i forhold til at han hadde en forløsende scoring nå mot Lillestrøm. Men en god og solid jobb av Liseth, så han får en 6 av meg. Siden du snakker om Liseth her nå, så skal jeg hive meg på meg munnbindene i nærheten her.
står ned. Du må vi skulle bak banen der. Sondre, du hadde dine muligheter i dag. Noen scoring ble det ikke, men det så ut til å være en kjekk kamp å spille. Ja, det er en kjempekamp. Det er sånn perfekt fotball, som vi sier, med litt duskregn og fin tepp og mange folk på tribunen. Og så gjør vi en veldig god kamp også, så da er det gøy å være Haugesund-spiller. Ja, hvordan opplevde du rammer ut på dere i dag? Endelig et par tusen på tribunen, så virkelig støtter dere. Nei, det er jo liksom det vi snakker om, kanskje veldig ekstra, så kan vippe. Vi er på kampenivå fra før. Vi spiller en god første omgang, og jeg synes vi er gode, men vi får ikke ball i mål. Og så får vi hjelp av publikum, og vi maner dem i stykker i andre omgang der. Så full fortjent seier, så det var deilig. Hadde du, eller var du på en måte negativt overrasket over Kristiansund, som liksom var formlaget i eliten før denne kampen? Negativt, du tenker ikke mye over det, men du forventer jo at de skal komme kanskje litt mer enn de gjorde. Vi virket ikke så da serielederen vi spilte mot, men det er tidlig i sesongen, og de har hatt litt flyt, og kanskje vi har hatt litt uflyt, og så da ser det fort sånn ut. Men det er et voksent lag vi møter, og derfor så er jeg stolt over guttene, for det er et lag som kommer fra fem strake, og det er ikke bare å gå ut og slå de 3-0, så det vitner om at det bor noe i oss, og det må vi ta med oss videre. Du, hvor mye gleder du deg nå som bergenser til kampen mot Brann her på torsdag? Nei, det blir gøy. Det er alltid spesielt å spille mot den byen og det laget du har vokst opp med å heie på, så det blir spesielt. Og så får vi litt flere publikum og en torsdagskamp klokken 6 der, og TV-kamp, og det blir fint. Så vi får bare hvile nå og få kroppene og hodene klare, så skal vi ut der og ta Brann. Og da kommer det endelig Liseth-skåring igjen. Det kommer jeg til, så det er gledet til. Skal vi se, skal vi få, hvis begge to dere kommer bort her, en kort prat med begge to på deg. Vi er ikke overrasket når du blir prioritert bak i midtforsvaret lenger, selv om det har vært en tett fight mellom deg og Fredrik Pallesen Knudsen. Følte du at du nok en gang styrker aksjene dine i dagens kamp? Ja, jeg synes spesielt første gang så får jeg jo føre han opp mange ganger og finne gutta i mellomrommet der mange ganger, så det var positivt der også. Andre gang blir det litt annerledes, men jeg føler jeg får vist en del der også. Så ja, jeg prøver bare å levere så bra som mulig, så ja, så har vi sett at de bytter litt frem og tilbake, men jeg gjør det jeg kan for å spille hver kamp. Hvordan opplever du som keeper forskjellen på han foran deg og Pallesen Knudsen med sine forskjellige ferdigheter? Det er vanskelig å dra ut alle tingene, men så klart det er jo to vanvittig gode stoppere, så det at de rullerer, det viser jo at begge to holder et voldsomt høyt nivå. Det er ballsikre gutter, og de tør å ta fighten, så jeg tror ikke jeg skal gå inn på forskjeller heller. De styrkene de har, det ser dere ut på banen i dag, og det er bare positivt for meg som keeper å ha sånne gode klipper foran meg. Du har hatt travlere dager i FKH-buret enn du hadde i dag, men du hadde to-tre vanskelige skudd på deg der, men det gikk bra det meste. Ja, det ble jo fort litt sånn, altså mot Lillestrøm hadde jeg mye å gjøre, og i dag har jeg en god del mindre å gjøre, vil jeg påstå. Men så gjelder det jo også, altså hvis vi vil ha clean sheet, så må vi være på i fulle 90, og hvis jeg ikke er det i dag, så kan det fort være at de skårer et mål og kommer inn i kampen, men det gjelder bare for meg å være på i fulle 90 og hjelpe gutter så godt jeg kan. Hvor mye gleder du deg nå til det som skal skje på torsdag her ute, Brann? Nei, jeg er klar hvis jeg skal spille, så det er lenge siden jeg har startet mot Brann nå, så jeg er klar til å kjøre over det. Jeg håper at de åpner ytterligere, og at det blir 3-4 tusen ut på her. Ja, altså nå var det 2000 i dag, og du kjenner på atmosfæren, og det gir en ekstra boost for oss gutter, og hvis vi kan doble det, så blir det i hvert fall festfotball her ute på. Gratulerer med seieren, begge to. Takk for det. Vi skal snakke med flere etter hvert, men først kan vi jo fullføre spillerbørsen her. Hvor langt var du kommet? Da kan vi begynne med Niklas Sandberg. En megeflott kamp av Niklas Sandberg i dag. Mye involvert. Periodevis ser han en del inn i banen. Da får han fyrt av en del skudd, og så blir han litt vekket når han blir trukket ut på kant. Men veldig god annen omgang, og blir kronet med en fantastisk flott straffskåring, så han får en 20 av meg. Ja, vi skal i øyeblikk snakke med Niklas, han står bak her. Vadjin da, som kom på scoringlisten igjen i dag. Ja, i dag synes jeg Vadjin var litt god gamle Vadjin. Var et uromoment, løp mye korridor og fikk kroner med en veldig flott scoring, så han får en 20 av meg. Kristoffer Velde la vel opp til de to første scoringene i dag?
Ja, jeg synes jo veldig, veldig bra i dag. Jeg synes han er et uromoment, god med ball, god med dødballer, og har to målgivende passninger, så han synes jeg leverer en megabra kamp, og står hele kampen ut, så han får en 8 av meg. Har vi glemt noen her nå? Nei, da er vi ferdige. Ferdig med deg. Trenerne, i dag så la vi vel ikke så mye merke til disponeringer og den slags, i og med at FK Haugesund var stort sett best hele veien. De slapp å endre på de store tingene. Likevel, hvordan vurderer du Bull og Joss sin innsats på sidelinjen i dag? Nei, i dag synes jeg de traff veldig bra. De traff med inngang til kampen, de traff med kampplanen, de traff med formasjon, de traff med bytten underveis, de traff med hele gjennomføringen, som var veldig bra. Og så var det litt kjekt, og kanskje jeg har hørt på oss her da, Knut i til Haugland, at det er litt tilbake til røttene med litt hardt arbeid og gjør litt ekkelt for motstanderne. Så i dag var det en veldig god gjennomføring av trenerne. De treffet på alle parametre, så de får en 5 av meg. Ja, det er jo da FK Haugesund er god, når de er ekle å møte, vonde å møte. Ja, da er du på DNA, synes jeg, i forhold til FK Haugesund, så det er jo en strålende innsats i dag. Og det trøkket de har i dag, det er sånt vi ønsker at FK Haugesund skal se. Hvis du skal trille litt terning for kvaliteten, underholdningen ut på her, hva lander du på da? Nei, det blir en soleklare 5. Hvis du skulle kommet opp til en 6, så måtte du nok skåret i første omgang, og det måtte vært en fullsatt stadion. Men en god 5 i dag, det er ingen tvil om. Vi får nesten full pakke, men jeg tror vi må ha stinn bakke for å få en 6. Men det er jo sånn Jekyll and Hyde, dette her FKH-laget. Elendige på Åråsen sist, glittrende i dag. Hvorfor svinger det sånn? Nei, det har ikke noe godt svar på, men det er jo bondnivået her som må heves. Og det var litt sånn i fjor, og så på potensial i forhold til å komme høyere på tabellen og være i det rette elementet. Klarer de også å justere bondnivået sitt, så er det jo det som er muligheten for oss å klatre enda høyere på tabellen. Og vi ser vel at det er det som skal til, samtidig så håper vi jo at ja, en kan vel bare se oppover nå. FK Haugesund har jo den yngste 11-åren nå i Eliteserien, sånn jevnt over i alle fall. Spiller det inn på at de er ustabile? Nei, jeg tror mer. Kanskje vi skal da litt tilbake til det som har skjedd i vinter og i forhold til preseason. Med en måned manglende trening, så kanskje det kan noe å si for denne sesongen. Ja. Niklas Sandberg, gratulerer med seieren. Gratulerer med straffesparket i slutten her. Jo, takk for det. Det var deilige 3 poeng. Det så ut til å være en knallkjekke kamp å spille. Ja, absolutt. Vi er veldig gode i dag, og vi finner, ja, vi ruller jo på angrep, og det var litt bekymret at det skulle være den dagen, men vi får målet til slutt, så det var deilig. Vi prøver å diskutere oss frem til hvorfor dere er så ustabile, dårlig på Åråsen, knallgod i dag. Hva er det som gjør at det svinger sånt? Den Åråsen-kampen må vi legge alle litt bak oss der. Synes jeg vi ikke er på i det hele tatt, det går litt på innsats, og så var Lillestrøm gode. Litt sånn så egentlig det var her i dag. Vi var jækla på. Vi er en ung gruppe som prøver å få spilt inn litt nye ting offensivt som gjerne tar det tid. Og av og til så funker det, av og til ikke, så må vi få det til å stabilisere seg. Men de to klart beste kampene deres har jo vært mot Viking her hjemme, og i dag her hjemme. Betyr det at dere i hvert fall har kommet dere over den der hjemmebane-kneiken? Dere var jo spesielt gode på hjemmebane i fjor, men nå gjør dere de beste kampene her hjemme, altså. Ja, nå hørte jeg noen begynte å mase om at vi var dårlige på bortebane og sånt. Og sånt. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Vi er kjekt å spille god fotball hjemme med de supporterne som er her i dag. Og kjekt å ha et godt på plass og vise hva vi er gode for. Du har spilt på alle landets eliteseriearenaer opp til flere ganger. Hvordan vurderer du stemningen her på Haugesund stadion kontra de andre plassene? Nå begynner det endelig å komme litt folk igjen. Ja, jeg sa det til Eurosport her at Det er dette vi har vært i karantene så lenge for, det er dette vi har kjempet for, det er dette vi har ikke fått vært sosiale på nesten 2 år for å få det her 2000 ut på her og kjempe for klubben vår. Så deilig å vise 2000 og alle de som ser på TV og hvor gode vi kan være. Er du overbevist om at det blir en ny fest her på torsdag mot Brann? Det er det vi jobber for, så det har vært jækla kjekt å finne det toppnivået vår igjen. Gratulerer med seieren nok en gang. Så Jostein Grinev der borte, han skal vi selvsagt tale med etter hvert. En holder jo på å endre litt fortsatt. 4-2-3-1, 4-3-3. Jeg skal ikke si at de famler, men burde en bestemt seg for noe og bare kjørt det? Eller er det greit å bytte litt? Ja, nå, jeg som trener er jo ikke så opptatt av det dere snakker om tallkombinasjonene. Jeg tror det har jo med hva du ønsker å spille. Og
stort sett er formasjon hvordan du skal forsvare deg, så det har ikke så store endringer. At det de har sagt er vel at de vil ha tre inne, som de har to sittende eller en sittende. Det har ikke så mye å si i forhold til de tingene der. Jostein Grenau, gratulerer med seieren. Takk for det. Du er nødt til å være fornøyd med prestasjonen utpå her i dag. Ja da, jeg er fornøyd med 90 minutter. Det er vanskelig å komme inn til pause og har egentlig gjort mye rett utenom å få mål. Så er det da den der balansegangen inn mot andre omgang. Hva skal du formidle? Skal du være stagehandel fornøyd med den første omgangen? Eller skal du slå i bord og si at de ikke er effektive nok og ikke får uttelling? Så det han er vanskelig. Sitt sånn når kamper renner ut i sand for egen del. Så jeg er voldsomt glad for at vi bikker det til våres fordel. Det var jo ikke noe selvfølgelig at du skulle klare å snu mindsetet til spillerne etter den begredelige Åråsen-forestillingen, og at dere skulle sprudle sånt her i dag. Hvordan har dere brukt uka, og hvordan klarte dere å levere varene såpass bra i dag? Ja, begredelig inn i dine ord om Lillestrøm, som er inne i kampen og taper 2-1 med teamene de siste 20 minutterne. Og Lillestrøm vinner igjen i dag, så det er et motspill her også. Det er ikke alltid du er alene på banen, og det er ikke alltid det taktiske går opp til slutt. Så det jeg kan si er at vi liker ikke å snakke om det, men vi er det yngste laget i tippeligaen, altså gjennomsnittsalder i de første fem rundene, og kan ligge litt der. Vi har spillere som enda ikke har settlet potensialet sitt helt, og vil variere litt. Litt i kulturen i Haugesund, vi har ikke den vinnerkulturen som gjerne skal til for oss å få det helt ut. Så det ligger mye der, men når vi får det til klikka, så ser det ok ut. Er det lov å håpe at Haugesund stadion er i ferd med å bli et fort igjen? De to klart beste kampene deres i år har jo gått her mot Viking og i dag. Ja da, får vi en god prestasjon på torsdag, så kan vi begynne å snakke om det. Nå skal vi restituere, og så skal vi ha skallen inn mot brandkampen på torsdag. Kjenner du at det begynner å kittle allerede når du tenker på kampen på torsdag? Jeg blir eldre og eldre, jeg blir mer og mer nervøs for kampene. Det er tekken dette her, så blir jeg mer nervøs til torsdag, så jeg vil innlegge det, tenker jeg. Det får vi kjøpe på. Nei, det går vel over. Ja, Niklas, unnskyld, Mikkel Dessler og Kristoffer Velde skal vi prøve å få med oss her etter hvert. Ja, et ungt lag altså. Jeg spurte vel dere så vidt om det, men har det litt å si med ustabiliteten og så videre? Ja, klart det har noe å si, fordi at du har masse spillere her som ikke har mange elitseriekamper i beina, så det har noe å si. De har ikke vært så mye på dette nivået her, så det vil nok ha litt svingninger på bakgrunnen av det. Men det er noen spillere som de har hentet for at de er gode nok for å ta nivået og for å spille elitserien, så det handler bare litt om å stabilisere dem. Så tror jeg at FK har noen gode år foran seg. Hva skjer i Bergen, Kolla? I dag taper de vel 3-1 for Odd. Erik Horneland har hatt 2-3 blytunge år på rad her nå. Er FK Haugesund kjempefavoritter her på torsdag, eller hvordan leser du situasjonen? Ja, altså, nå er FK Haugesund klare favoritter inn mot den kampen. Selv om Brann har vel gjort det bra, de har spilt bra, men de har vel ikke fått noen uttelling, og det er klart, til syvende og sist så hjelper ikke det. Du må ha resultater med deg, så bli favoritter, og nå er jo det viktig for FK Haugesund å bruke dette momentet de har nå imot den kampen, for da begynner det å se virkelig bra ut hvis du klarer å få 3 poeng igjen. Hvis vi ser på tabellen her nå, hvis jeg klarer å få den opp, så er det jo sånn at hvis det ikke hadde blitt seier i dag, Fari, så hadde det begynt å sitte ganske så stygt ut, men med seieren så er det en sånn noklående trykk basert. Ja, det var litt som jeg sa innledningsvis før kampen her, så er de to neste kampene ekstremt viktige for FKH sin videre skjebne frem mot sommeren og over sommeren. Mikkel Dessler, bare stå der, ja. Vi pleier å skryte av deg etter kampene. Du leverer jevnt og trutt, men du pleier aldri å score. Men i dag skjedde det endelig. Beskriv hvordan du opplevde scoringen din. Jeg tror jeg kommer høyt opp, og så får jeg brutt spillet, og så kører vi en omstilling, og så får Velde spillet den på tværs, og jeg får råbt på Vachi, at han skal liksom lade den gå, og det gør han heldigvis, og så, ja, så var det bare klinget til, og så gik den ind.
på den skåringsjubelen der når du glir der. Det er jo bare sånn som du ser i EM om dagen det. Nei, det var dejligt. Som du selv siger, så er det ikke hver dag, jeg scorer, så jeg havde næsten glemt følelsen. Så det føles ganske fint at score, ja. Har dere knekt koden? For dere har jo ikke alltid vært like solide på hjemmebane de siste sesongene. Dere har vært vel så god borte, men nå har dere spilt de beste kampene hjemme. Er det sånn at dere trives stadig bedre hjemme på Haugesund stadion? Det er vanskelig å si, men det skal vi gjøre. Altså, vi skal ha gjort det her til et fort, og det er noe som vi har hatt fokus på. Det er noe som vi har snakket mye om, at her der skal det være vanskelig for alle lag å komme. Og det har det vært inntil nå, og det skal vi fortsette med. Og så skal vi legge litt ekstra på når vi spiller borte også. Og det er den der stabilitet, som jeg har snakket om, at vi må være mer stabile. Vi blir litt for stabile, og det er noe som vi må arbeide med. Det satt et par karer bak meg på tribunen i dag, og så kommenterte de da du skåret at det var en kjempeskåring, og Mikkel har kjørt, spilt godt i dag og sånn. Men så sa de, men han forsvinner vel til neste år. Tenker du så langt? Kan det godt hende at du fortsetter i FK Haugesund? Hva er langtidsplanene dine? Jamen, altså, er der langtidsplaner i fodbold? Det tror jeg ikke. Så jeg tenker ikke så mye over det, faktisk. Jeg har kun fokus på, at vi skal vinne neste kamp, og at vi skal ha en deilig og god sesong. Og det er sånn sett mitt eneste fokus, og så må alt det andet, det må komme når det kommer. Ja. Men at du gleder deg til kampen på torsdag mot Brann, det er det ingen tvil om? Det er det ingen tvil om, nei. Det tror jeg det er lekkert. Da kommer det nye skåringer. Vi må se. Takk skal du ha. Mikkel Desler, alltid et hyggelig bekjentskap. Skal det et lite under til at han spiller her neste sesong, tror du, i og med kontraktsituasjonen og sånt, eller? Ja, han har gjort det så bra at han kanskje har lyst på nye eventyr for å kanskje et steg videre i karrieren, det vil jeg tro. Er han for god for FK Haugesund, eller er det tullet å si noe sånt? Ja, det er kanskje tullet å si noe om, at han har et nivå høyere inne, det er det ikke tvil om, og han, sånn som han leverer nå, og hvis han fortsetter å skape mer målpoeng, så er han en spiller som fort forsvinner fra FKH. For høyrebekker med målpoeng i seg, det er sjelden vare. Så spørsmålet er bare om du skal selge han nå i sommer, eller om du skal vente til kontrakten går ut. Så det blir spennende å følge med på. Vi har bestilt, holdt jeg på å si, Kristoffer Welde her om, og håper han kommer ut til oss igjen. Vi kan snakke litt om andre ting imens. Vard hadde sin serieåpning mot Kjelsås altså på lørdag. Innbytteren deres, Kima, han skåret kampens eneste mål på over tid. Han har 6 navn. Hva er han etter nå igjen? Ja, vi kaller han for Kima. Det hadde jeg jo gjort, for å si det sånn. Men hva herlig var den seieren her, i og med at dere ble godt trykte av Kjelsås? Ja, det er som jeg har sagt, en åpningskamp der kan det skje mye, og med at vi var vel litt hauset opp, og folk trodde at vi var kjempegode, som ikke er. Dere er ikke gode? Ja. Dere er ikke gode? Nei, men vi er helt greit lag til å være i andre divisjon. Men da får du hele linjen med deg, og da er det klart at når du klarer å avgjøre noe sånt på overtid, når du trykker sånn tilbake, det er imponerende. Og alle ære til guttene som står hele distansen ut, og jeg vet at i PostNord, der er det jevne kamper, så må du klare å bikke det din vei, og det er klart med i åpningskampen, så det er vi fornøyde med. Men mener du altså at dere ikke har så godt lag som dere hadde i den suksessfulle fjorårssesongen? Nei, vi har et nok så likt lag, men det er vel når man har rutinert erfarne Jesper og Andreasson ute, så må vi finne en nyhet som skal prøve det. Og det er klart å ha med Kverven og Philip Koko som skal fylle hans hold, så de får litt mer erfaring, så kan de komme opp på nivå. Kristoffer Welde, gratulerer med 2 målgivende pasninger i dag. Ja, takk for det. Hvordan opplever du kampen? Det var noen som sa til oss i går at nei, når de gikk forbi her til publikummeret, så sa at han så ikke spesielt fornøyd ut etterpå i dag. Er det noe du har i bakover som plager deg, eller er du fornøyd med det som skjedde i dag? Nei, jeg er ikke fornøyd når jeg ikke går av banen med et mål, og jeg er litt skuffet, men jeg er ikke skuffet over laget, jeg er skuffet meg selv. Ja, er du ikke veldig streng med deg selv da? Du får godt betalt i spillerbørsen her, du legger altså opp til 2 skåringer og så videre. Ja, jeg skulle helst hatt en skåring og en litt bedre prestasjon i første gang. Jeg føler meg litt involvert og spiser meg litt mer enn i kampen i andre gang, men ja, helt ok kamp. Hva er det som gjør at du blir litt involvert?
Nei, jeg vet ikke. Du ser jo spillet skjer kun på høyre siden, så eneste jeg gjør er å løpe den i boks. Men er det ikke likevel tilfredsstillende å slå et såpass godt lag som Kristiansund 3-0, sånn som dere gjorde i dag? Jeg synes ikke det er noe særlig godt lag. De har hatt flyt i fem kamper og vunnet fem kamper. Og så, i dag så ser det ut som en gjeng med stulter. Så, helt ok lag. Likevel, hvis vi ser fremover her nå, det var jo også en viktig vinner i dag for ikke å sakke akterut. Nå er det altså brann her på torsdag. Hvordan ser du på det oppgjøret? Nei, det blir bra det. Få et Vestlands derby igjen her på. Vi skal nok klare å skru det opp til brann, det er jo. Og veldig humøret, det er tilbake igjen på torsdag. Ja, kanskje. Yes. Ja, han, vi merker jo at det går inn på han. Han liker å score mål. Når han ikke gjør det, så er han aldri helt happy, har jeg inntrykk av. Nei, men det er bare fjas det han holder på med der. Det er spill for galleri og prøve å lage en karakter ut av seg selv. Det er bare tull. Han har målpoeng. Han har to målgiverenspassinger. Han er en sentral aktør i kampen, og den oppførselen han holder på med her, det kan han bare slutte med. Er du like strenge omfor den oppførselen, så Ferdinand kaller det? Nei, men jeg tror hvis vi skal tenke på DNA, så er det jo, må vi stå sammen når vi vinner og taper, tror jeg. Og klart du kan skuffe deg selv, men jeg tror du må glede deg opp som lag at vi vinner og være positiv i det og bygge rundt det. Så gjør han en god figur i andre omgang, så han må ta med seg. Jeg er enig at han er ikke så god i første omgang, da sliter han med kjemien med spillere rundt seg. Så, men det er jo ikke bare han som er det, det er flere som gjør det. Og så var høyre siden veldig god i dag, så det er jo den som gjør det i første omgang for FK Haugesund. Bare for å fullføre Vard her, jeg føler jo at Kolla snakker seg selv litt ned her og sånt, men er de dårligere enn i fjor, og har han grunn til å være såpass nedpå som han er etter den fine starten på sesongen? Ja, men sånn trener opererer det, vet du. De snakker seg selv ned, snakker de andre opp, så det er greit nok. Men utgangspunktet til Vard er jo litt annerledes. De har mistet en del sentrale spillere, så de har et annet utgangspunkt enn de hadde i fjor. Samtidig så har de fått kanskje større bredde. De er et par og 20 mann i stallen, så de har flere plukke av. Kanskje ikke kvaliteten er så veldig bra at de har få å spille på, men den prestasjonen, eller resultatet i går, er jo ekstremt bra, selv om prestasjonen ikke var så veldig bra. Så skal det bli spennende å følge Vard i år. Vi må snakke om et par andre ting også. Sindre Kjelmeland, Etnebyen, så gikk fra Ulkisa til start. I Ulkisa så er de ikke spesielt glade i han for øyeblikket, etter å ha vært der i fem måneder og skulle få ansvaret for å snu alt der oppe, og så stikker han til Sørlandet. Var det uansett et godt valg av start? Hvor godt kjenner du han? Jeg kjenner ikke så godt Sindre Kjelmeland mer enn at han var vel i Vard når jeg trente Vard med Sten Alain der, og en god tekniker av en spiller. Og så har jeg ikke sittet han selv på feltet, men han har fått masse skryt i Åsane, og det var jo da Ullensaker Kisa valgte å satse på en assistenttrener og få han inn som hovedtrener og bygge det rundt han. Og ja, og så har han gjort en god jobb nå. Ullensaker-Kisa startet litt sent, men så har de kommet litt inn i det. Og så jeg tror nok han er en bra trener, og det har hatt en bra kjemi med de, tydeligvis de starteigerne, som jeg skjønner, som har vært litt med i dette bildet. Og så forstår jeg jo litt sånn for at Ullensaker-Kisa føler at det liksom går så tidlig. Men fotball, der skjer det mye rart. Sånn at han har vel tro på at Start er en større klubb enn det Ullensaker-Kisa er, og utgangspunktet så er vel det. Så er vel det han tar på det, og så er han jo en fersk trener som hovedtrener, så alle er gode trenere, men så er det et felt å være hovedtrener og levere over tid, og det er jo, det kan vi ikke si så mye enda før han har vært trener noen år. Sindre Kjelmeland er altså mannen som har uttalt at kanskje han trener FK Haugesund om 5 år. Nå går han altså til en av landets minst veldrevne klubber. Gambler nå når han går til Sørlandet og Start? Ja, han er såpass ung at han har råd til å gamble, fordi at feiles han der, så tror jeg at historikken til Start taler til hans fordel i stedet for mot han. Så det er bare et tøft valg av han. For sånn som jeg ser det, og sånn som Start er nå, så har han alt å vinne på å komme ned der og snu den skuta der. Men det blir litt av en jobb. Ellers, når det gjelder lokale spillere, Per Christian Bråtveit er vel mer eller mindre klar nå for den franske nivå 2-klubben NIM. Klarer han endelig å stabilisere seg som utenlandsproff i Frankrike, tror du? Ja, altså når fransk nivå 2 må han kunne klare å håndtere. Nå hadde han for så vidt et flott opphold i Nederland også.
Men der hadde de en ganske sterk første keeper, så god tro på at PK kan etablere seg i Frankrike. Men til slutt så må jo han komme til en klubb hvor de satser på han, hvor han er første keeper. Ja, han kan ikke bare være på eventyr, tenker jeg, men han må stå i mål, og det er derfor han vel skifter nå for å prøve å få en sånn fast plass og vise at han er en god første keeper. Kjapt om fotball-EM før vi tar litt om bredden til slutt. Hvis begge to dere sviker prøver her, siden vi er ferdig med spillerne, så ser vi dere enda bedre. Er det noen som har slått deg i EM når du har satt og sittet på disse kampene? Noen trender, noen spillere som har imponert deg? Ja. Nei, det er vel mye kollektiv, altså fra Italia til Tyskland. Altså det er mye fantastisk som blir levert, og så er det jo litt mange lag med i EM, så det blir noe litt trauste kamper oppi alt det her. For oss som ser alt, så blir det både Hummer og Kanari, men når du ser stormaktene Italia og Portugal for så vidt, og Tyskland og de setter i gang maskineriet, så er det fantastisk å se på, altså. Men det som jeg synes er litt urettferdig, det er jo at 6-7 lag spiller på Himmelbanen hele tiden, England spiller på Wembley hele tiden, og så videre, og så videre. Ja, det er vel, det skulle være en tradisjon, eller ikke tradisjon, men et jubileum eller noe sånt, for at de skulle spille på alle stadionene, så klart det kan være urettferdig, men det var vel en gang sånn, og så ender det vel opp til at neste gang så er det vel ikke sånt igjen, men jeg tror det er bare bra at de fordeler seg litt, sånn at det var sikkert greit nå at det ikke er så mye racing i tillegg, så det var bra. Det er en stor fest, og vi er glad for at det fikk lov til å ha publikum på tribunen, og at den får gjennomføre, og så er det mye bra fotball. Hvor mange lag er det som kan vinne her? Hvem ender øverst til slutt, tror du? Nei, det er vanskelig. Jeg har vel satt Frankrike, men Tyskland kommer som vanlig alltid bak der. Og så blir det spennende å se hvor mye Italia får ut av sine prestasjoner. Og så har du Portugal, og så har du Spania som plutselig kommer. Det er så mye lag at jeg tror aldri EM har vært åpnere enn det i år. Mange nordmenn holder med England, men er ikke god nok det, er det det? Nei, utgangspunktet er vel ikke. England har vel alltid holdt med, men så begynner de vel litt å tynnes ut og litt kjedeligere, men så jeg tror ikke det holder helt inn. Da tror jeg det må ha noe sterkere, som Ferdinand har vært inne på. Men engelskmennene må i hvert fall se på hvordan de fikser VAR og sånt der nede. Det er helt annet nivå på dømming enn i Premier League. Ja, jeg tror Premier League har prøvd seg på mye, mye rart, og ja, sitt for mye fordeler. Her er det i hvert fall litt, skal være litt mye mer til for at den bruker VAR og sånne ting, så jeg håper at, men jeg håper jo at fotballen blir bedre med VAR. Det er kjipt når du må juble en gang, så må du sette deg ned og så må du juble en gang til. Så, ja, det blir litt mye sånn, så vi håper jo at den teknologien blir bedre med året som går. På fredag var det jubel, spesielt hos deg kanskje ferdig. Breddefotballen starter snart opp igjen. Du og dine gutter i Jav skal spille mot Åkra allerede på mandag. Så herlig at det nå er gang på det igjen. Ja, etter 16 måneder skal det bli helt fantastisk å spille en kamp. Dog ikke en tellende kamp, men en kamp med, der de faktisk får på seg drakter. Det er bare det har vært et savn. Så det skal bli en fantastisk opplevelse for guttene. Det mener vel du jo, selv om dere for så vidt har vært i gassen hele veien? Ja, altså, vi har jo bare vært steinheldige. Vi har jo vært mer bekymret for at de andre ikke får lov. Så det er fantastisk at bredden kan få starte nå. Selv om han sier det ikke er en tellende kamp, det er jo sikkert tidens tellende kamp for å få muligheten til å spille igjen, komme til å fyke og gå, og sånn skal det være, og nå er vi glad for at alle får spille fotball igjen, for det skulle bare mangle. Har dere satt troppen nå? Jeg hørte rykter om her at dere hadde prøvd dere på Sondre Veding, Kopparvik-stopperen, men at han blir i Kopparvik? Ja, jeg tror han skulle flytte hjem til byen, og jeg tror bare det har vært noen samtaler, men det er noe som ikke kommer til å skje. Så han blir nok i Kopparvik. Jerv og Åkra, hvem kommer høyest i 3. divisjon, tror du? Nei, det er to lag som har gjort det bra, og så er vel Jerv som utgangspunktet i førersetet der, og så får vi se hvor høyt det blir, men vi håper jo at begge lag kan være med helt i toppen der og kjempe om et opprykk. Og hvis Vardy gjør det like bra som i fjor, da er det et under, mener du altså, sånn som du snakker dere ned her nå? Nei, jeg har ikke snakket meg ned, jeg har bare sagt fakta, at jeg er ikke blant de 4 beste lagene, men jeg er outsiderne i PostNord, og det står jeg med. Ja, det er en god posisjon det. Ja, hvis vi kan bli bedre enn outsideren, så kan det bli bra.
Ok, da slår vi fast at bredden er tilbake, det jubler vi for. EM går snart inn i sin mest spennende fase, og ikke minst FK Haugesund vant 3-0 mot Kristiansund i dag. Vi er tilbake igjen på torsdag, da FK Haugesund tar imot Brann her på Haugesund Sparebank Arena.